Ja, Tommy Johansen er full fart her på morgentrening før avreise til Sarpsborg. Hvordan tror du serien kommer til å gå? Nei, når jeg er sluttspill nå, så har det vel en utstillelse, og når jeg er sluttspill, da er det bare en ting som gjelder, da. Det er å krige hver eneste match og gi 100%, og det kommer til å bli tøft. Sparta er et bra lag. Jeg har vært igjennom her før dem, så det kan bli bra. Hva tenker du på å få Sparta i kvartfinalen? Det var ingen som turte å velge oss. Nei, det var litt overraskende at det ble Sparta, men for min del så er det veldig mye å komme hjem, og det er alltid bra matcher i Sparta. Det er bra publikum der, og bra stemning, så det er kult å spille der, og det har vært jevne matcher i år, så det kan bli spennende. Skal du slå eller sitte på benken? Nei, jeg skal starte i dag, så det kan bli spennende. Hva synes du om, eller hvordan tror du din egen form? Nei, jeg har hatt stigende form egentlig hele sesongen, og håper egentlig bare fortsetter å stige, så kan det bli veldig moro fremover. Takk for det.